som er sædende. Da. Gæmmen i tilbet. Og bak bakken inn. Få ta! Suge, jobba, bo, e, tappa, pepe, ta! Hvordan er det, hva er det, hva er det? Nei, for meg sædende. Da. Hva er sånn at du ikke er på? Bak bakken din. Få tak i! Nå! Få tak! Er du på? Nei, for meg sædende. Da. Hvordan er det, hva er det, hva er det? Må faka! Få opp, tykker jeg. Hei, hei!